Seks dagar etter tok Jesus med seg Peter, Jakob og Johannes, bror hans, og førte dei opp på eit høgt fjell. Der var dei åleine. Då vart han forvandla for augo deira. Andlete hans skein som sola, og klea var kvite som ljose. Og sjå, Moses og Elias synte seg for dei og snakka med han. Då tok Peter til ord og sa til Jesus, «Herre, det er godt at vi er her. Om du vil, så skal eg bygge tre hytter, ei til deg, ei til Moses og ei til Elia.» Men før han hadde tala ut, kom det ei lysande sky og la skugge over dei. Og fra skya kom det ei røyst, «Dette er son min, han som eg elskar, i han har eg mi glede. Høyr han!» Då læresveinane høyrde det, kasta dei seg ned med andlete mot jorda, gripne av redsle. Men Jesus gikk bort og rørte ved dei og sa, «Reis dykk opp! Vær ikkje redde!» Og då dei såg opp, såg dei ingen andre enn han, berre Jesus. På vegen ned frå fjellet bau Jesus dei, «Fortell ikkje nokon om dette synet, før menneskesonen har stått opp frå dei døde.» Då spurde læresveinane, «Kvifor seier dei skriftlærde at først må Elia komme?» Jesus svara, «Elia skal nå komme og sette alt i rett skikk. Ja, eg seier dykk, Elia er alt kommen, men dei ville ikkje vite av han og gjorde med han som dei ville. På same måten kjem dei òg til å la menneskesonen lida.» Då skjønar læresveinane at han talar til dei om døyparen Johannes. Denne historien står tre ganger i det Nye Testamentet. Dette var Matteus versjon. Og da bare tenker jeg å lukke den. Og vi er på trulig på Taborsfjell, 575 meter over havet, 330 meter høyt ifra flata. Og det ligger i nærleiken av Genesaretsjøen og Nazaret. Ikke så langt ifra der Jesus helt til. Og det var en stor opplevelse å være der det skjedde. En historie som jeg har likt å preike over i mange år. Og så vite at dette overnaturlige har skjedd her. Og så stå på den grunn og mimre tilbake. Ja, det var nesten som å være der for 2000 år siden. Og jeg er en sann predikant som tror at det som står i Bibelen er sant, slik som det står. Og selv før jeg var 12 år og ble frelst, så hadde jeg aldri noen tanker annet enn at Bibelen var sann fra perm til perm, selv om jeg ikke alltid levde etter det som sto. Og det er ikke alltid like lett en dag i dag. Men mentalt så er jeg enig om at det som står i Bibelen er sant. Og særlig alle disse overnaturlige historiene, de elsker jeg å tro på. Og jeg fryder meg jo vanskeligere de er. Jona, som ble slukt av en stor fisk, spytta ut levende på den tredje dagen. Røde havet som deler seg i to. Samson sin utrolige styrke. Jesus som gikk på vattnet. Brødunderet. Fem brød og to fisk, metta 5000 foruten kvinner og barn. Kanskje 20000 mennesker. Ja, det er jo helt umulig, men det er derfor det var mulig, for Jesus er underenes Gud. Og i dagens tekst så vil jeg du skal legge merke til, det er kun tre av læresveinene som får bli med opp på fjellet. Peter, Jakob, og Johannes. Huks disse navna, for de får bli med Jesus andre stader senere. Då går de opp der på fjellet for å være alene fra omværa. Og då får vi den første lærdommen. For oss som kristne, samme hvor travle eller viktige vi måtte være, så er det viktig å komme oss unna det daglige.
Också för dig som jobbar i kyrka eller i NMS, har vanlig jobb, är pensionist eller är frivillig. Kom dig väck till en avsidesliggande stad med jämna mellanrum där du kan få påfyll från Gud till att hålla ut i tjänsten. Och för mig som har bott i ensamhet i Stjärnarøy i många år, så var det enklare att dra till storbya för att vara alene. För om jag går på Hidle med 12 personer, där ingen skulle tro att någon kunde bo, som faktiskt var en episode ifrån Nordhidle, så känner alla de 12-20 styck som är där mig. Men hvis jag går i London eller vad det måtte vara, ja, då är jag där en själ. Och när Gud ska göra mirakler, så må han ofta bruka få människor. Som den gången han skulle väcka upp Jairuses datter, så måtte han jaga ut alla som var inne i rummet i lag med henne. Och så tog han kun med sig Peter, Jakob och Johannes, och så tror jag föräldrar blev med. Så tog han henne i handen och sa: Talita kumi. Han kunde inte ha för många till stades. Och några gånger när vi ska få något gjort i Guds rike, du önskar väckelse på Rønnesøy, du önskar att stora ting ska ske, då är det ofta bättre att vara bara 3-4 styck på bönemöte som är där i ett sinn och en tanke. Och inte 300 styck som menar det ena och menar det andra. Någon tror att det som står i Bibeln är sant och någon tror inte på det. Nej, samla en liten skare, slik som apostlarna gjorde. Det står att det var ett i sinn och ett i hjärte. Och så är de koncentrerade i bön i Jesu namn och ber om detsamma. Det du önskar. Det är lättare att göra stora ting med få än med många. Och uppe på fjället, där sker det många mirakler. Det största som sker, det är kanske inte det jag syns är mest uppsiktsväckande, men det första och det största som sker är att lärsvejnarna får se Jesus slik som han egentligen är. De får se Jesu härligdom. Den härligdomen han hade hos sin far för han kom till jord, som Johannes skriver om i sitt evangelium. Och han var där och såg. För Jesus blev förklarad lika framför ögon på dig. Andlete han strålar som sola. Och klea strålar kvitare än ljuse. De får se Jesus i sin himmelske form. Sann han var i himmelen för han kom ner och tog på sig kött. En kropp. Tänk bara för den, på den upplevelsen. De ser inte ansiktet hans i detalj. För då måste de död. Den som ser Gud må dö. Men de ser konturerna. Slik Moses såg om det var Jesus eller fadern. De är ju ett där uppe på Sinai fjäll. Då också strålte av Jesus, Jesus och så smittade över på Moses. Slik att när Moses kom ned igen i lejren så måtte de däcka andleta sina. För detta ljuse var så starkt. Och detta är kanske det ultimata beviset på att Jesus är den han sa han var. Guds son. Gud själv. I lag med uppståndelsen från de döda. Här visar han sig. Så, jag är Gud. Och de såg det med sina fysiska ögon. Och de levde och kunde vittna om det och skriva till oss om det i Bibeln. I tillägg till att de kunde skriva om att de tog han i hans naglemärkade händer och såg han efter hans uppstående. Detta skedde för att styrka oss i trua. Och jag känner det styrka mig i trua 2000 år efter det skedde. För Jesus sa till Thomas: du tror för det du har sett, men saliga dig som inte ser likväl tror. Så du som är här idag, du är mer salig än Thomas och apostlarna. Vi tror utan att ha sett. För trua kommer av höjrelsen, och när vi höjer dessa bibelhistorierna så skapar det tro i oss, enten vi vill eller inte. Därför är det vi
forkynner disse bibelhistoriene til barn og alle steder der vi har anledning. Og nå kunne de gått ned igjen fra fjellet og våre velsigna livet ut og i 1000 år til. Ja, i en hel evighet. Men det neste som skjer, det syns jeg er enda mer oppsiktsvekkende. Der syner seg 2 profeter for deg i levende livet. Moses, som har vært død i omkring 1200 år, og Elias, som har vært død i 800 år. Han ble riktig nok tatt opp til himmelen i ei ildvogn. Så om han døde, det kan jo vi diskutere. Men de viser seg her i lag med Jesus, og de snakker med han om den utgangen hans liv skal få i Jerusalem. Og så vet vi at Moses, han er der som representant for Moseloven, for Jesus sa, det står om meg i Moseloven. Og så er Elias der som representant for profetene. Og så sa jo Gud, det var vel i Malaki, at han skulle sende sin bådbærer, Elias, før Herrens dag. Og dette går de og snakker om på vei ned fra fjellet. Og så sier Jesus, ja, han har allerede sendt han. Det var døperen Johannes som kom i Elias ande og kraft. Og han fikk også bekreftelse, Zakaria, fra engelen Gabriel, om dette, at han skulle være den Elias som skulle komme. Likevel så fikk Malakias en bokstavelig oppfyllelse også, for Elias kom, og han var her på fjellet i lag med Jesus. Så du ser, av og til så er disse bibelprofetiene doble. De får en slags dobbel og av og til en trippel oppfyllelse. Noen de tenker at Elias skal komme tilbake før Jesus kommer igjen på andre gang, den ytterste dagen. Og da er det mange forklaringer på hva det kan være, men Elias ånd og kraft, kanskje en siste vekkelse, og så videre. Men dette gir også håp. De fleste av oss har mistet noen som vi er glad i, som er død, noen vi savner, og vi vet at vi en dag skal dø. Gir ikke dette håp at Gud er mektig til å bringe disse 2 profetene tilbake til jorda så lenge etter at de er døde og kan syne seg? Da kan vi også ha tro for at det er noe etter dette livet. Og jeg vet at dere som er her sikkert tror på at det finnes et liv etter døden, og har ingen problemer med å tro på det. Men likevel trenger vi å styrkast i trua på det, og vi kan bruke det overfor andre som vi møter. For de som dør, jeg tror ikke at de ligger i grava og sover til oppstandelsens dag. Vi kan alltid diskutere på om Lazarus og den rike mannen var en likning eller et bilde. Men der står det at den rike mannen kjente igjen Lazarus langt borte, der han var i Abrahams skjød og fikk forpleining. Jeg tror han var ved bevissthet i sin død. Og jeg tror Moses var ved bevissthet. Og jeg tror Elias var ved bevissthet. Det var ikke sånn at de plutselig våkna opp igjen der oppe på fjellet, og så så de seg rundt, og så var de i villrede, og så forsvant de til å være ikke ved bevissthet. Jeg tror at når vi dør, så lever vi videre i det evige riket. Og før Jesus oppstod fra de døde, så var det i Abrahams skjød. Og det står om Jonah, da han var i fisken, så står det faktisk at han var i Sheol, i dødsriket. Det kan tyde på at Jonah faktisk var død i fiskens buk, og var i dødsriket der han ba til Gud. Og at han ble gjort levende ved et mirakel, slik Lazarus ble gjort levende da han ble spyttet ut igjen på land. Men han var ved bevissthet og ba. Og hva gjorde Jesus når han døde? Han må ha hatt noen av de samme opplevelsene som vi vil ha når vi dør. Jo, han gikk ned og forkynte for de åndene som hadde vært ulydige på Noas tid, står det. Og det var sikkert flere ånder som hadde vært ulydige enn de på Noas tid. Det var mange av de.
Så han var der og forkynte, han var ved bevissthet, han var ikke i mørkret. For meg er det i hvert fall en trøystende tanke. Der er noe mer etter det her, og Gud har oss i si hand. Han har full kontroll. Og dette er så virkelig, denne opplevelsen av disse to, at Peter vil bygge hytte. Og han gjør det sikkert ut ifra en god mening, en omsorg for Jesus. Og han og de andre, de skjønner med en gang at det er Moses og Elia. De trenger ikke å presentere seg. De har aldri sett billetter av dem. Likevel, med en gang de hører de snakke, så skjønner de, ja, der er Moses. Og det vil vi også. Der er Moses, der er Elia, der er broder Paulus. Han går og forkynner enda der oppe. Og så tror jeg Peter gjorde det, slik at Gud kunne få prente det inn i oss, at dette var ikke noe vagt syn som de etterpå lurte på. Ja, var det ekte? Var det noe jeg dagdrømte? Var det en drøm? Nei, det var så konkret og ekte at han ville bygge hytte til deg, til alle tre. Men før Peter hadde talt ferdig, står det, og det var viktig det han sa, så kom de lysende sky og la skugge over deg. Og legg merke til det. Der er mange skyer i denne verden. Der er mange mørke skyer som vil fylle vårt hjerte og vårt sinn. Men Gud ga oss ikke motløshetens ånd, men kraft, kjærlighet og sindighets ånd. Når det kommer en sky fra Gud, da er den lysende. Der kom en lysende sky og dekte deg, og så tok den profetene bort. Og det var sånn som når Jesus ble borte på Oljeberget, når han ble tatt opp på Kristi himmelfartsdag, så kom det en sky og dekte han. Så ikke vi skulle lure på akkurat hvordan det gikk når det forsvant ut i løse lufta. Og utifra skya så taler Gud Fader. Og han sier nesten det samme som han sa da Jesus ble døypt i Jordanelva. I Jordanelva så vi treenigheten. Jesus sto i elva. Anden kom dalende fra himmelen i form av en due. Og så hørte vi Faderens røst, treenigheten. Dette er sonen min, han som jeg elsker. Hør han. Akkurat det samme som Moses hadde sagt i Mosebøkene. Når jeg er død, en dag skal Gud reise opp en profet som meg, midt i dykker midte, blant dykker brør. Han skal det høre på. Her kjøm Gud Faders røst og stadfester det som Moses hadde profetert. Han som jeg elsker, Gud elsker Jesus, og han elsker oss så høyt at han gav oss Jesus. Då elsker han oss like högt som han elsker Jesus, selv de mest fryktelige mennesker på Finnøy og Rennesøy. Og de fell mot jorda, gripne av redsle. Guds majestet, Faderen åpenbarer seg. Når Jesus blir forklaret, så står de. Når de ser Moses og Elias, så står de. Men når skya kjøm og Faderens buldrende røyst lyder, ja, da fell de til jorda, gripne av redsle. Det er akkurat som at Faderen må liksom holde seg litt vekk, slik at vi ikke skal omkomme i hans storleik og i hans nærvær. Så han må gi oss Jesus, omtrent som en litt mildere form som vi tåler å se. Men Jesus vil ikke at de skal være redde. Reis dere opp, vær ikke redde, og plutselig så ser de bare Jesus. Og det er mange misjonsambandspredikanter som har forkynt om. Og de så Jesus alene. Ikke vær så opptatt av det overnaturlige. Dette er store mirakler, tegn og under, og så videre. Men vi får lov til å ta med oss det også. Selv om Jesus alene er det viktigste. Guds ord. Vi kan oppleve herligdom. Og jeg har opplevd det selv 2-3 ganger i livet. I åndens kraft.
där Gud har uppenbarat sig. Vi kan uppleva änglebesök. Heldigvis har inte jag upplevt det. Det är många stora ting vi kan uppleva och önska uppleva. Men när Peter refererar till denna historia i sitt brev, så säger han, och jag gengir det med lite egna ord, men jag säger summen av det han sa. Vi hade denna stora upplevelse på fjället. Vi hörde Guds röst. Vi såg Jesus slik som han var. Likväl har vi ett sikrare ord och bevis för att det med Jesus är sant. Det profetiska ord som lyser starkare och starkare för kvar dag. Han fästar större lit till Moses sina ord än övernaturliga upplevningar. Det skrevne Guds ord. Trua kommer vid höjrelsen och höjrelsen vid Guds ord. Det står inte att trua kommer vid upplevningar, själv om det är nödvändigt av och till. Och hur många av oss, när vi har varit under mörke och tunga skyer, och jag kan vittna och säga att det har varit fler av dig än lysande skyer genom livet. I vanskeliga stunder, när du har varit nede i tvil, vantru, mörkre, depression och motgång. Hur många har inte önskat Gud send en ängel som kan tala till mig, slik att jag vet att du bryr dig om mig. Låt mig få se ett tecken på himlen. Ge mig ett syn. Ryck mig ut av kroppen in i den tredje himmel, slik som Paulus fick uppleva. Låt mig få uppleva övernaturliga händelser, slik som dessa tre lärosvejnarna. Slik som Maria som fick besök av en ängel. Daniel som fick möte Gabriel. Zakaria som fick änglebesök i det allra helligste. Jag är glad för att jag inte har haft några slike händelser i livet. För när jag läser min bibel, så är det en ting som följer dessa övernaturliga händelserna för dig som har upplevt det. Kvar och en, så långt jag ser, fick uppleva extremt vanskeliga ting i livet sitt. Samson sina föräldrar fick änglebesök. Vi vet hur hans dagar ände. Zakaria, far till Johannes, fick änglebesök. Sonen blev halshågd, bara 30 år gammal, och han hade varit den största människa som hade levt fram till då. Maria måtte föda Jesus. Det var inte enkelt. Hon var på flykt i Egypt, och det ser ut som att hon mistade Josef ganska tidigt. Vi hör i hvert fall inte något mer om han. Och hon måtte se Jesus, son sin, dö på korset. Och dessa tre, Peter, Jakob och Johannes, som var med uppe på fjället, det var också de som var med i dalen, i Kedrondalen, i Getsemane hage, och upplevde trängslarna där. Och vi vet vad slags liv de fick. Med undantag av Johannes så blev de och martyra de flesta av dem. Paulus fick syn på väg till Damaskus. Han blev ryckt upp till himmelen. Han såg paradis. Dock jag läser om lidelserna han måtte gå igenom och martyrdöd. Och vi hör om våldsamma upplevelser bland muslimer. Själv om kanske det är fåtalet så upplever det. Tack och lov för dig. Men så kan jag uppleva nere i Syria. Jag vill hellre ha det tryggt och gott och komfortabelt och behagligt i Norge. Och släppa änglebesök än att leva nere i förfärdeliga Syria och få ett änglebesök. Tecken och under på missionsmarka. De som är förfulgte sitter i fängsel och liknande. Du har säkert hört en himmelske man komma och vittna om både det ena och det andra. Men så hör vi vad de upplever i efterkant av det också. Elia själv uppe på Karmels fjäll upplevde att ild kom ifrån himmelen och förtärt offer som var dynka i vatten. Han slog dessa Baals-profeterna.
Kort tid etterpå så lå han under gyvelbusken, helt utslått, nede og ba bare om å få dø. Jeg vil ikke ta fra det frimodigheten om å få oppleve det overnaturlige. Det er en del av evangeliet og Guds rike. Og vi skal be, og vi skal tro. Men noen ganger kan vi kanskje være glad for at vi er spart for disse voldsomme opplevelsene, slik at vi slipper å gå gjennom disse voldsomme trengsler som også kommer. Salig er den som ikke ser, men likevel tror. Vi har Jesus og hans ord. Bibelen, det blir viktig for oss i den tida vi går i møte nå. At vi har vår Bibel, held fast på den og tror på den. For det kommer rystelser og prøvelser i Norge og i Vesten framover. Det blir ikke enklere, tror jeg. Og om nødvendig så vil han gi deg bonusopplevelser hvis du trenger. Men nå kan vi leve i glede over at vi har fått våre på fjellet la med Jesus og disiplene. Vi har sett det for våre indre øyne, og vi kan lese historien igjen og igjen. Og Jesus bor her inne i vårt hjerte ved den hellige ande. Det er større. Det er det mange av disse profetene i det gamle testamentet lengta og gjerne skulle opplevd. Vi lever i det. La oss be. Himmelske Far, takk for ditt ord er sanning. Takk for at det skaper tro i hjertet vårt. Takk for din flokk på Rennesøy. Ber om at du må styrke hver og en av deg til all god gjerning, til den tjeneste du har kallet hver enkelt til. De som er langt nede, reis deg opp med din sterke hand. Fyll hver og en med din heilage ande. Lat oss igjen få kjenne på frelsesglede. Og lat oss få oppleve at bedehuset blir fylt på ny i vekkelsens stunder. Så må du bruke de redskaper og metodene som er gagnlig for den tida vi lever i nå. I Jesu Kristi navn. Amen.